Virkelig. Ble det kort? Arbeid nedi den her. Det går bra. Men den var det? Hva var det han ville? Det var bare en kompis som skulle... Som bare lurte på noe før festen. Angående festen. Så. Skål! Ja, hvem blir med på balkongen? Ja. Ja, nei. Ja, det er innflytningsfest, men vi har blitt kjent. Nei, nei, det kan du ikke mene. Jeg kan faktisk ikke mene. Alle tar en live her. If you know, you know. If you know, you know. Jeg får ikke en jobb, fordi det er jo ingen svarte folk som jobber. Er du gal? Altså, selvfølgelig har du gjort det. Hei, du! Hva er det kleineste en jente kan ha på Tinder? Hæ? Bildet på Tinder, en jente, hva er det kleineste? Det absolutt kleineste jeg... Eller hva synes dere er det kleineste? Kanskje sånn i bar overkropp, ta bilde i speilet... Det er egentlig akkurat det samme. Ja. Begge veier. Det er det samme for oss gutta. Vi må ikke gjøre det. Da blir ikke match. Fra meg i hvert fall. Du, Tuva, jeg fikk melding av Vente. Åja! Ja, hun sier hun er litt sliten. Hæ? Hun sier hun er litt sliten, at hun ikke kommer. Hun er litt sliten, ja. Ja, jeg hadde ventet det egentlig, så... Ok, jeg tar døra. Hallo, Mats. Bra du kom. Jo. Begynte å bli redd for at du ikke skulle komme. Nei, jeg må jo komme når du maser så jævlig. Men jeg rakk ikke ølsalget, så jeg håper du faktisk hadde mer øl. Ja, ja. Masse øl. Det er bra. Hvem som er det? Ja, det er først og fremst Tuvas venner. Så mye litt sånn. Folk jeg ikke kjenner og sånt. Ja, og så er det Daniel. Daniel? Jeg bare møtte han på båten. Han er her nå? Ja. Han har blitt ganske ålreit. Herregud. Mats? Hvor er det de andre vennene dine kommer da? Jeg har ikke helt oversikt, for å være helt ærlig. Da er vi to. Ja, det er jo... Du har jo en del venner her. Ja, ja. Men det er liksom ikke de nærmeste. Det er liksom bare... fylla venner. Ja. Ja, ikke sant. Jeg vet ikke helt hvor mine fylla venner er. Ja. Ja, det var i hvert fall en her. Jeg må bare tisse. Ja, ok. Jo.